Du blir jo kalt for finansministeren her i huset. Mm. Og da gjør du en dårlig jobb. Mm-hmm. Du spiller på nettet. Ja, jeg har spilt litt her. Mm. Litt. Mm. Du sa til meg at du spilte for en cirka 20-25 000. Du sier du har kontroll på økonomien. Mm. Du er daglig leder i ASA. Mm. Og da forventer man jo at du har kontroll og oversikt. Mm. Og ønsker å ta noen grep for å nettopp få det. Mm. Du har spilt for 100 000 kroner. Oi. Mm. Og det at ikke du vet det, er jo spesielt. Ja, det var mye. Da ble jeg skremt. Mm. Det var en veldig stor differanse her. Ja, mye større enn det jeg trodde selv. Mm. Hva tenker du om at Marita sitter hjemme og spiller for 100 000 kroner? Ja, det var egentlig helt vanvittig i sum. Mm. Rett og slett. Jeg tror vi bare må slutte akkurat nå, for nå... Det er nesten så jeg går i gulvet akkurat nå, så det... Skjønner at dette var voldsomt. Det synes Alge og jeg også. Mm. Jeg trodde det var halvparten, men... Det er det dobbelte. Mm. Men det viktigste er i hvert fall at du... At du klarer å handskes med det, at du klarer å slutte med det. Mm. Ja. For nå har du kommet opp igjen. Oi. Skal vi se, vi får legge den inn igjen. Ja. Skal vi se. Kom igjen. Kom igjen. Kom igjen. Nå må du våkne.